Godt nyttår. Nyttårsaften fikk en litt annen vending i går enn det planen var. Guro ligger på sofaen og sover. Hun kommer helt sikkert til å snakke med dere og oppdatere dere etterpå om hva som skjedde og sånne ting i går. Men kort fortalt så har Guro et nytt brokk, som mest sannsynlig så blir hun operert nå. Litt kjappere enn det vi først trodde. Og hun kom hjem ganske dopa på morfin i går kveld. Eller i natt, egentlig. Men vi er heldige, for Guro hadde med seg Maria og Petter på sykehuset. Og jeg hadde Robin her hos meg, så jeg holdt meg rolig. Så det er deilig å være omringa av så flotte mennesker, for å si det sånn. Men nå må jeg redigere vloggen fra i går, for det ble ikke gjort. Og så blir det vel egentlig bare å joine Guro på sofaen til en dag veldig stille og rolig. Jeg sendte Guro ut i butikken i går mens jeg var på jobb for å kjøpe Finding Dory, for den skal jeg se på i dag. Så da, nå må jeg ta og få lista meg og funnet telefonen til Guro, som jeg tror er under dette teppet. La oss legge Indiana Jones. God ettermiddag, folkens. Jeg har ikke vært på vloggen før i dag. En veldig god forklaring til det. I går så fikk jeg vondt sånn som jeg hadde i London og hatt en gang før etter at vi kom hjem fra London. Og det er ganske intense smerter. Så vi satt her sammen med Pia, Robin og Maria. Og Maria var veldig grei og var litt sånn, de var litt sånn, skal vi dra på legevakta? Si ifra hvis du vil det. Så ble det ganske intenst, sånn som det har vært, og så tenkte jeg at da, vi får dra en tur på legevakta. Kom opp der, de gjorde litt undersøkelser, sånn. Legen som var på vakt, han klemte på magen min. Og fant da et brokk til. Fordi tydeligvis det ene, det holder ikke. Det brokk han fant nå, det var nede ved navlen, der som jeg har hatt mest vondt. Det var på ca. 6 cm. Så ringte han ut til Kalnes, sykehuset der, og snakket med kirurgen på vakt. Og så var det bare for oss å dra ut der. Jeg er så takknemlig for Maria som kjørte. Og så takknemlig for Petter som dro fra nyttårsfeiringen sin for å bli med. Jeg er så takknemlig for Pia og Robin som satt her hjemme og tenkte på meg, og at Robin var her for Pia, for Pia blir gjerne litt stressa i sånne situasjoner når hun vet at ikke jeg har det bra. Så jeg er veldig takknemlig for at Robin var her for henne. Når vi kom til Kalnes, så dro vi rett på akuttmottaket der. Og jeg ble registrert inn, jeg ble tatt blodprøver av, jeg fikk sånn veneflon i armen, fordi det de skulle da, var å trykke det brokket på plass. Noe som jeg var livredd for. Jeg skalv i hele kroppen fordi jeg var så redd. At det var liksom sånn, jeg lå bare og rista i senga, liksom. Og så måtte jeg vente litt, så kom kirurgen og hentet meg. Og så ble jeg lagt inn på et annet rom hvor de undersøkte meg. Så ble Petter og Maria hentet inn, sånn at de kunne være inne sammen med meg. Det er jeg veldig glad for, at de kunne være i rommet. Så fikk jeg en ganske heftig dose med beroligende og en heftig dose med morfin. Og så trykket de brokket på plass. For hvorfor måtte jeg gjøre det da? Er fordi at det var et brokk som var tarm. Og det er ikke bra når tarmen på en måte kommer ut i et rom der han ikke skal være. For da kan tarmen mangle oksygen og sånn. Så det de sa da var at hvis ikke de fikk trykket det på plass, for det lå på en sånn måte at det kunne være vanskelig, så måtte de operere meg.
Da måtte de ha operert meg i går. Men de fikk heldigvis trykket det på plass. Og jeg ble ganske dopende, for å si det sånn. Så ikke det at det gjorde vondt, det gjorde det ikke. Jeg har hatt litt ubehag i dag, bare fordi at jeg har vært øm. Men i dag så har jeg mest ligget og sovet. Fordi ja, dopet skal ut av kroppen når jeg er sliten. Men ja, det var jo en litt uvanlig måte å ringe nye ører på, for å si det sånn. Pluss at de sa det at nå vil jeg mest sannsynligvis hoppe litt fremover i køen med tanke på den andre operasjonen min også, hvor jeg skal fjerne det andre brokket og løshuden, fordi det brokket de trykket på plass i går må opereres, det må på en måte tettes igjen det hullet som tarmen kom ut av, for ellers så kan det skje igjen. Og det bør skje ganske, det bør ikke ventes så lenge med. Så derfor så kommer det til å bli litt kjappgang i hva som skjer med meg. Noe som er, det er jo greit det, men jeg liker jo å ha tid til å forberede meg på ting og sånn da, så det var liksom sånn, altså jeg sier ikke at jeg kommer til å få operert neste uke, det er ikke det jeg sier. Men, så jeg kommer til å få tid til å forberede meg. Men det er bare rart å tenke på. Jeg må jo også si en stor takk til de som jobbet på Kalnes i går, for de var fantastiske. Nå kommer mest sannsynlig kjæresten min på besøk. Men de var helt fantastiske. De behandlet meg så bra og hjalp meg så kjapt og veldig flinke alle sammen. Nå skal jeg endelig få smake denne berømte pasta carbonaraen til Petter. I'm excited. Dette er ikke serverings... sånn... restaurantserveringsklart, men ok. Det lukter så utrolig godt. Her ligger jeg, og har ligget så å si hele dag. Vi har vært veldig heldige fordi Petter kom innom og lagde middag til vårs, og det var veldig koselig. Han lagde pasta carbonara. Yay! Yay! Det var det beste jeg hadde smakt. Ja, det er veldig godt. Så nå skal jeg gå og legge meg. Jeg skal opp tidlig og være med på varetelling på jobben i morgen. For jeg tenker det å telle varer, det går helt fint i den formen jeg er nå, så det går bra. Så vi... Pia driver til å ta bilder av meg. Ja, så vi sier tusen takk for i dag. Første dagen i 2017 er ferdig. Det var skikkelig rart å ikke legge ut video i dag. Ja, tok meg selv flere ganger bare, nei, jeg glemte! Ja, nei, vi har jo som sagt ikke lagt ut noe hovedvideo i dag for første gang, men det kommer igjen i morgen, altså i dag for dere. Så tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempe avslappende dag, hvis det var det som var planen deres. Og så snakkes vi i morgen. Natta!